jo skikkelig klin kokos. Sånn kokkelimunke, koko. Jeg er jo prinsesse Minara. Prinsesse? Ja. Er det det som dere sa var prinsesse? Hun er jo skitten og fillete og... Nei. Men jeg blir jo holdt fanget av det grusomme trommetrollen, den seipe bassfiliumpen. Oi, så det er derfor det ser sånn ut? Ja. Åh, men da er hun kanskje en ekte prinsesse. Tror dere hun kan være min rockeprinsesse? Ja. Tror dere det? Du, Ja. er jeg på jakt for å finne min rockeprinsesse? En rockeprinsesse? Åh, så bra! Ja, men det er det jo med. Ja. Men kan jeg gå med deg nå? Nei. Hæ? Men det skjedde jo. Du er ikke ferdig. Er ikke det? Forvandlet. Nei, syns dere det? Nei, vi må ha noe mer. Be a rock kiss, skal rocke